sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her hos oss. Ja, velkommen til Mør. Her har det kommet kyr. Kom nå for, ja, typ 10 minutter, kvarter siden. Så jeg har allerede pratet med en Rogern fordi jeg kom på det. Da ble det flau når jeg kom på det, men jeg har jo ikke kjøpt med maskin til å lage min egen powerfood. Så det var jo liksom kula da. Men det har han Roger, så han er på tur oppover her nå med traktor. Men kan du høre om han er på walkie? Halloisen, Roger, er du på walkie-talkie? Klart jeg er det! Ja, men det er bra. Jeg skal ta oss og klargjøre Valtran ned da, så jeg kan lese opp i bunt for det. Det hadde vært kjempefint, for jeg passerte kalkgruva nå. Ja, ja, men det er bra. Det er ikke det at... Sånn. Jeg sto opp her, ja da. Det var heldigvis gode bremser inn i traktoren. Ja. Det er ikke det at man har dårlig tid på noen måte med foringer på deg, men det er bare greit at man får gjort det så fort som... Det er greit å få inn litt i hvert fall, om ikke noe annet. Ja. Nå har jo ikke jeg flust med silofor, dessverre. Men jeg har 9 bunta, hvis ikke så helt feil, og så driver jeg under bakkesiloen og gjærer da. Så når den er ferdig med å gjøringsprosjektet sitt, da blir det liker. Da kan vi fore kordag og... Nei, så der... Skal jeg da komme inn mot bakkesiloen? Er det der du vil ha meg, eller hva vil du ha meg igjen? Kanskje du skal først og fremst reises da, putte kraftmjøl din? Kraftmjølsiloen står borte ved kyrfjøset. Det kan jeg gjøre. For da kan du fylle i 500 liter, og så kan du komme til bakkesiloen, så skal jeg klargjøre en bunt. Ja, det er fint. For hvis ikke jeg husker helt feil, så er det en bunt, tror jeg. Og så er det resten. En bunt av hver, mener jeg å huske, ja. Ja, for jeg har ikke høybunt da, så, men du fyller i høylofter og var ute på tur inn når du har fått silobunt oppi. Ja. Det er det som er så fint da, vet du, at når du kommer ut og fjøs etter du har tømt, så kan du ha i at... mjøl med en gang. Ja. Sånn, da er jeg på tur bortover. Yes. Skal vi se her da. Så, da har jeg snart fått tatt tå plastikken på den du skal ha. Ja, jeg passer nå vetejordet vi tok. Ja. Jeg vil se, skal jeg rygge ned med deg, eller hvordan vil du ha ditt gjerde her? Nei, jeg bare kommer opp med bunten, så du kan bare... Ja, for da steller jeg meg... Her, ja. Det kan du gjøre, ja. Stå her, ja, og så setter jeg snuta mot høyloftet etterpå. Slik. Da er jeg nysgjerrig på hvor mange prosent dette blir når den er ferdig opp mulig. 33. Ja. Vi prøver å kjøre bare med en bunt, og så ser vi hvordan dette går, Roger. Ja. Blir det litt bom på første utsnitt, så bare gjør vi om på lass nummer 2. Ja, da, for all det. Oi, oi, gjør det pent nå, da. Ja, han er litt vond, denne der vegen min der. Han skulle egentlig bare heva litt. Ja. Det er en slags forferdelig kranglete søkk. Ja, vi ser. Oi. Jeg kan egentlig, mens du driver... Det ble bra? Jo. Gud, det ble helt innenfor dette. Ja. Men hvorfor jeg sier lønner det så jeg kjører inn på? På nedsida. På nedsida, altså motsatt siden av kraftmjølsiloen? Ja. Ja. Det er god. Da kjører vi inn der.
med årene slik at de har tre vogner. Så når man har kjørt inn tre vogner, så kan man se hvor utfallet vår er da. For det som er greia her, at jeg husker nærmere ikke hvor mange liter med høy vi kjørte inn. Ok, for jeg kom på det nå når jeg driver her og kjører at flate må jo ha nok høy til dette her også. Ja, nei, høy var ca. 81.000 før jeg fylte opp nå da. Ja. Yes, nei, men da tenker jeg det, folkens, at det er om Roger, vi skal bare ta oss og fore ferdig disse tre vognitten, og så kan vi ta en titt i fellesskap om det må inn mer, og hvis ikke, så trekker vi med oss hengeren og får kjørt inn litt her. Yes, yes, ja, men da, folkens, da ble vi enige, Eon Roger, at vi kjørte inn da totalt fire vogner. Ja. Og da regner jeg med deg at dyret har nok for en periode. Det er ikke da at det skal være fora i vekosvis, men kanskje vi har fått fôret deg før tre dager nå? Ja, det vil jeg nok kanskje tro. Og det som er greia med er jo det da, dette er jo et litt sånn problem, så det må vi få sjekket ut i, og det er at mø må jo ha mer helm. Ja, det må vi. Så det er dette her dilemmaet, hvordan vi skal fikse opp i det. Vi må jo eventuelt høre om det er noen som har et jorde med og kan få leid. Som har kønn på da, som jeg kan få vete ifra. Ja. Der skal jeg se på tabletten min. 14.400 liter. Ja, det har vært ganske likt på den der barn, på det med maten og helmen. Ja. Men da skal jeg kjøre ut. Vil du ta av disse døritten, Roger? Ja, det kan jeg gjøre. Alt her først. Men hvordan var det nå? Skulle du komme av dyr til deg nå? Da må jeg få lov til å sjekke telefonen min. Ja. Ja, det ser faktisk ut som det er en realitet, ja. Ja, nei, men da skal jeg ta med Valtran, og så teker jeg med en henger med helm bort til deg. Og så reiser vi bort og får møtt han karen, og så får vi fôret dyra dine også. Yes, nei, men da må vi reise bort med oss og se hva som er der, folkens. Først og vannet traktoren, ha ha ha, du tapt det. Åh. Der ja, der var du ferdig. Ja da, ja da. Da vet du, folken som har kjørt inn ei vogn, det ble jo bare, det ble bare kalv, eller gikk jeg glipp av noe? Nei, det ble bare kalv. Yes, for da er det i den forstand at her hos Roger da, så var det to vogner, så ble det fullt. Yes. Så det vi skal gjøre nå skal jeg ta med denne her fantastiske hengeren min med helm, og så skal vi tippe den på bakken, for der må han kjøre inn med Bobcatten. Og jeg tror neppe han er interessert i å kjøre ifra høyloft med den skuffa, for det blir mange turer. Ajo. Kanskje jeg skulle, ja nei det går ikke da, vet du. Skal ut og si kanskje jeg skal ta det inn i et av skuret der du har ven din, men jeg får ikke tippa inn i der, jeg vet. Nei, du skal drive på en stund da. Ja, det var det jeg kom på. Da hadde du eventuelt måtte kjørt skuffe for skuffe ned og inn der med den der bobcappen din, men du vet det blir bedre sorgen da. Ja. Skal vi se da, hvordan er det egentlig å komme seg inn denne innkjøringen de her da? Det er... Ja, hehehehe. Åja. Ikke verre. Men jeg må jo tenke på det med da, at du vil jo da... Du snur oppe her du da, hvis jeg forstår rett. Jeg snur med traktor oppe der, ja.
Da skal jeg... Men jeg har tenkt ut en litt lur løsning når jeg kommer så langt. Går dette her, eller har jeg gjort noe dumt nå, så jeg må rygge ut at? Vet ikke, for jeg er ikke i nærheten der du er, men hva er det du driver med egentlig? Nei, du tok en veg med denne traktoren som jeg ikke skal gjøre en gang til. Det gikk bra, så det er ikke det. Men jeg skal ikke bake deg en tur til. Å nei! Jeg kjører det på øversiden til fjøset ditt. Åhå! Det er som sagt... Spenstig du da! Ja, det var første og siste gang det ble gjort. Ja du, det skjønner jeg, for der er det ikke akkurat veldig, veldig god plass. Nei. Nei. Men jogge får du helm, du, da. Ja. Men jeg tenker... Sånn. Hvis jeg gjør sånn... Åh, du... Vil du ned først, kanskje? Neida, bare kjør du. Ja, for det kommer til å ta en tid før jeg er oppe. Ja, ja, nei, men jeg har... For jeg må nemlig... Ja. Jeg kan jo forresten. Jeg må rykke. Ja, ja, nei, men bare rykke, du. Altså, han er elektrikeren som var her og sette opp lamper. Ja. Han skulle ha diplom. Åh, har det vært dårlige kår? Ja, for... Det er liksom ikke bære-bære å komme oss vei fram her. Nei, du, det ser jeg. Nei. Jeg ser, jeg ser. Nei, men i alle land og rike. Nå da, er vel... Nei. Hva så? Driv å sette på skuffa i på denne bobcaten din. Ja. Der. Nå er det vel håp da. Nå ser du på det noe bra. Nå er det litt håp her. Da skal ikke vi stresse opp bakken med en gang, folkens, for da får han rygge i fred opp, og så kan vi kjøre noe annet og komme opp, tenker jeg. Der var det oppe der. Å ja da, men vi er ikke ferdig med å rygge enda, ser du, for det... Det må siktes. Det skjønner jeg. Hvis ditt i går, da går alt. Det er klart, da. Ja, du skal du være glad at du eier til Bobcat. Hva er det som er nå? Nei, du, det er du her enn nå. Jeg er bak fjøset. Ja, da er det greit. Nei, men da, vi skal begynne å kjøre litt her og sånn med folkens, og så bare se oss med snart. Ja, men da, vet du, Roger. Er det da innenfor? Da er det veldig innenfor med... Med helm. Innenfor med både med helm og fôr, hoppa i. Ja, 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 da må man nesten 24 000 liter med mat. Ja. Da kan denne få stå her, for det regner med at du må sikkert kjøre litt mer helm før enn du skal kjøre VEA-paller, så da. Ja, det regner nok hjemme også. Så, vet du, folkens, her er det kalva. Hvor mange ble det? 32? 35. 35. Ble det totalt fikk på slik han sendte kvittering av elektronisk. Ja. Eneste som er greia for din del, da, at det er en stund til denne her behøver å bli startet, da. Ja. Det skjer nok ikke med det første, nei. Nei. Ja, men da er det greit.
Det jeg har drevet og tenkt litt på nå, du godeste Roger, er jo det at vi skal jo begynne med et av dere gullerotjordet, vet du, og klarer å gjøre. Ja. Og der må jo vi gjøre noe med jorda, og da må vi jo herve. Ja. Borte der, så er det jo gras. Og med begge to har jo slik passelige mengder med høy. Skal vi da slå det graset før vi herver det ned? Jeg synes det virker som en lur idé, ja. Ja, for jeg tenker det veldig dumt å herve ned det graset. Og så står vi om et par dager, nei, men vi har jo ikke høy. Nei. Så hvis du tek med deg da vennerive, så ble jeg se heimat, og så henter jeg massen, får på slåmaskinen på den igjen, og så slærmer jeg det, turker det, og så får vi kjørt det inn. Ja, da går han da. Jeg kan hekte på den igjen, hvis jeg husker å sette den hen. Jeg tror det den som står bak på 15 din. Ja. Yes, nei, men da, folkens, da har vi en liten plan. Dere skal få slippe så mye ut av den høye produksjonen, men dere skal få bli med på et par små segment. Så vi bør se oss borte der når vi kommer i gang. Sånn, folks. Da er vi i gang. Men det er jo fortsatt dette her da, at Thor er jo eier til bygdas tregaste forrive da. Så det blir det det blir. Det tek litt ekstra tid, men hun skal ha en ting denne riva, at han gjør en fabelaktig jobb, da. Det ligger ikke at noe etter, så lenge ikke sjåføren bommer, da. Nei, det blir jo ikke det. Så jeg tenker det at hvis du vil, så for eksempel første lasse i denne vogna når det er fullt. Ja. Så kan du jo kjøre det bort til det selv. I ditt høyloft, og så tek vi neste last bort til meg. For da slipper det å bli slik at det blir tåglemt å kjøre bort til det, og så er du avhengig av traktor og henger for å komme til meg og hente høy når du skal fore. Altså, det gjør ingenting for meg det, men jeg regner med at du synes sikkert det er positivt å slippe akkurat det. Ja, altså. Det hadde vært i ålet å kunne jeg slippe deg, ja. Ja. Det er ikke det at det er lange biten ifra meg og bort til deg. Altså, jeg ble egentlig overrasket over hvor fort avstand det var, egentlig. Ja, altså, det ser lenger ut enn det er. Ja, faktisk, så gjør det det. Så men alt den kan spare seg for slik der tråd og vegkjøring, det er jo positivt. Ja, ja. Og det som er planen her nå, etter vi har fått kjørt tomt jordet, er også vende toppen på jorda her, altså herve det. Vi pløyer det ikke. Fordi at vi vil gjerne ha med næringsstoffet som er i graset til oppstart og såving til gullrot. Så derfor så blir det ikke pløyd da. Det blir herva og kalka, og så når det er kalka, ja, vi må vel plukke stein sikkert, men i hvert fall når det er herva og plukket ferdig med stein da, så blir det bare kalka opp, og så ligger det klart til vi kan så gullerot. For det går et par dager, så har vi gullerotsutstyr, og da er det i den forstand at ja, når vi begynner å nærme oss høsten, da er det vel sikkert så den sådningen er klar da. Gud, tror du det? Og det er jo første gang Ion Roger skal begi oss ut på det å være gullerotbønn da, så det er vel ingen som er helt 100% sikker på hvordan vi gjør det, så vi kan få bare være tålmodige med oss da. Hello! Hello! Snart full nå? Ja! Mangler, ja, par tusen liter. Og raka sammen denne stripa her fra topp og til bøtten, og motsatt at så har du sikkert så du får fylt opp. Ja, ja. Står her og venter i. Ja. Det er litt slik. Frem til vi får råd til å kjøpe litt bedre utstyr, altså. Jeg kan bruke ut av penger som jeg fikk lånt i banken, nei, det er ikke det, men
Da, hvis jeg kjøper med forrive, så har jeg ikke råd til å betale så stor køtt på gullrotutstyret, og vi skal bruke penger der først. Og så er det leasing på en høgstmaskin, som jeg kan begynne å tjene penger på ved. Så frem til da, så får man bare kjøre med slik lite rive, tenker jeg. Men tenker du stor høgstmaskin, eller tenker du sånn midt på tre? Nei, jeg tenkte litt midt på treet. Jeg var i kontakt med han der nede på utstyrsbutikken her. Ja. Og han sa det at han visste om en litt eldre Komatsu høgstmaskin. Som vi kunne ha fått en god pris, og da tror jeg han pratet på rundt 400 000 på leasing. Det. Det må nå vel være innenfor det. Ja, for da mener jeg han sa da at det var, var det 7 eller 8 tusen kroner i måneden på leasingavtalen da. Vet du hva, det høres nå, det høres nesten for godt ut til å være sendt. Ja nei, altså du vet det er jo leasingavtaler for bønder, det er jo leasingavtaler for bønder da. Får jo litt prosent der han kan få prosent. Ja ja, det er jo bra, det er jo noe som er bedre enn det. Nei. Så jeg sa det til henne at det er veldig interessant, men jeg sa da at jeg måtte prate med deg også, før jeg sa ja til noe så helst. Ja, da reiser jeg vel med første vogn. Ja. Men, var det 7-8 tusen du sa? 7-8 tusen i måneden, ja. I måneden, ja. Ja, men altså... Jeg tenker det den veien er at du kan da vel ikke få noe bedre avtale enn noen annen sted? Nei, det, han sa det han også, at du er hjertelig velkommen til å sjekke ut andre, sa han, men jeg tror det er ingen som kan matche etter det der. Nei, altså det er det jeg tenker da, for at, det skal i så fall godt gjøre, ass. Ja da, og slik som han sa, så... Han har mer rette innstillinger i forhold til en Knut, for han sa da at han er interessert i at Mø skal kunne etablere oss gutt her da, og bygge noe som fungerer for både med oss og bygget da, og han sa da med at det er slik at de kan en gang finne ut at de ikke skal flytte, så er det bedre for bygget da at Mø selv er en velfungerende gal i stedet for noe gammelt nedrennet drit som ikke er verdt noe for noen. Ja, selvfølgelig. Så er jo det best gjent for alle sin, altså, alle parter. Ja, så han sa da at derfor så ville Helland han være snill og hjelpe oss da på deg, i hvert fall på de plassene han kunne hjelpe oss. Ja, men ingenting er bedre enn det, tenker jeg. Nei, for han sa da at han kan være ordentlig, men han var ingen tryllekunstner. Nei. Yes, nei men da, folkens, vi skal fortsette med dette balletten her, holdt jeg på å si. Når jeg er ferdig med å rake, så da brenner jeg opp at det er med, og så henter jeg herva mi. Så skal vi ta resterende til dagen med å få herva opp dette, og det går jo fort da. Når vi ikke skal pløye på forkant, så herving er jo kjappe greier. Det tror vi begynner for. Så da bare se oss med snart. Sånn, da har vi jagget med bytte arbeidsoppgave enda en gang til i dag. Denne her, dagen her er variert for en Tor og en Roger. Absolutt. Det er positivt, jeg liker varierte dager. Da pleier jeg å se både deg med ditt her, og så... kommer jeg opp, tenker jeg. Ja, men du kan, hvis du vil, så kan du få et litt oppdrag. Ja. Du kan ta oss og prate med han der butikkmannen og høre om han har en steinplukker med å kunne ha fått lånt. Ja. For hvis ikke han har det, så blir det noen timer med Valtra-kjøring borte her av Steinsons. Ja. Regner med at du har sikkert mest lyst til å kjøre steinplukker kontra Valtra-lastapparat. I grunn, ja. For som sagt, det er mange timer, altså. Det blir en del timer, ja. Nei, altså, men... da er jeg straks tilbake på radio. Jeg skal bare ta oss og få ringt den der... butikkmannen, ja.
Det kan du gjøre. Og da kan jeg gjøre det så enkelt, folkens, at jeg kan bare fortsette å herve etter han er tilbakesatt og har et svar, og så bare se oss med alt. Da er du ferdig, Roger. Ferdig kjørt. Ja, men det er bra. Jeg er rett ned i dumpa her nå. Ja. Så jeg er snart, snart fremme. Det er bra. Skal vi få kalka litt det her? Hallo. Så her, ja. Det var den eneste måten jeg kunne få med meg ekstra kalk på en fornuftig måte, så da... Da ble det sånn denne gangen. Jo. Skal vi se. Sånn. Jeg er litt usikker på om jeg trenger den på den sekken frempå, men jeg tok den da med meg, for det er så surt å gå tom, og så må den bortatt og fylle. Ja. Men jeg har en anelse på det at denne kalken kommer sikkert ikke til å være i år og dag. Nei, du, det pleier faktisk ikke å være sånn, nei. Nei. Men du vet, det var dumt valgt av meg å ikke sette at denne sekken er ved det der. I grunn, ja. For denne drar sidelengst på Valtran, altså Valtran er stødig den, men du, det er vel. Det var såpass. Oh, yes. Åh, ja. Pass til motor. Det er mye å ja her. Det går. Og der var det tomt. Ja. Som jeg sa, da må vi gjøre dette litt tungvint, folkens, men det ordner seg vel. For da må vi sette av til nadoningen her. Oi! Roger, da! Hva da? Du setter ikke traktoren min i revers? Jeg kjørte på... treeren din, du, da. Det gjorde jeg, det er helt rettig, det. Marsjall. F. Det støver noe voldsomt, denne kalken. Ja, det er noe så kærlig. Sånn er det her, da. Går hele sekken opp i, eller? Ja, det gjorde den. Ja, men da var det greit. Og håper jeg at resten helder. Vi får tro og håpe. Det burde gjøre det i hvert fall. Ja, for jeg vet ikke hvor mye du eventuelt... har du passasjer, Janne? Nei. Nei, jeg har ikke sett det her. Nei, det hadde du ikke. Da blir det dessverre trøngt at jeg har sittet inne her. Ja, jo ikke. Ja, det bør du vel... Ah, ja. Hvis jeg er påpasselig med å bruke og stoppe kraftuttaket mitt. Da er det nok langt, tenker jeg da i hvert fall. Ja, for du ser det nå, det ble jo at, ikke akkurat grovestripet oppover bakken her. Nei, nå går jeg på utkant her, så det, jeg ser jo det at det er ikke... Hjelp, jeg skal ikke tygge kalk! Tror du at du ville ha litt sånn kalk i lungene dine? Nei, du, det, jeg har drivet meg nok til at det er det der opplegget der. Ja. Hvis det nå slipper å kjøre om noe annet bare rett frem nå, så går det akkurat. Og da mener jeg akkurat. Åh, der ble det ferdig nesten. Yes! Det rakk akkurat også, det da, Roger. Ja. Yeah, sånn. Hadde det vært en liter mindre oppi der, så hadde det ikke gått. Nei. Nei, men da.
Fis meg opp til en tor, og så får man lage hos middag, tenker jeg. Høres ut som en IT. Ja, men da, ble det da jagge meg litt og en dag dette her, da. Da har vi fått gjort mye, ja, så da har vi fått fôret og ordnet og tatt imot dyr, og vi har hervet og kelket og steinplukket, du dæven. Ja da, vi har fått gjort mye. Ja, dette har vært en ekstremt produktiv dag, så neste gang de kan serius nå, så forhåpentligvis så har vi kanskje fått gulrotutstyr, og hvis vi ikke har fått det, så da er vi til skogs da, og da får vi ta, og jeg skal sende melding til en butikkmann og si at jeg takker ja til denne høgstmaskinen på leasing. Ja. Og så kan vi begynne å sette i gang ved produksjon, og hvis som sagt ikke gulrotutstyret er kommet da, for gulrot får da første prioritet. Ja. Så det er så da. Nei, men da tenker jeg da at vi skal sette oss ned, lage oss noe mat, skravle ut over kvelden, passe på å få noe med den høgstmaskinen, og satse på at morgodagen blir like bra. Ja. Så da skal Roger få lov til å si ha det. Ha det bra, folkens! Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!